Kjære gjester og anværinger. Andøya flystasjon som base for Forsvarets maritime patruljefly hører også hjemme i fremtidens forsvarsstruktur. En endret sikkerhetspolitisk situasjon tilsier at Andøya flystasjon er viktigere enn noensinne. Opprettholdelse av Andøya sikrer økt operativ evne for NATO og Norge i en krisesituasjon. Andøya er på mange måter NATOs hangarskip i nord, som ikke lar seg senke. Norges evne til å motta allierte forsterkninger i nord i en krisesituasjon blir alt for liten dersom Andøya flystasjon legges ned. Så har jeg følgende budskap til regjering og storting. Denne kommunen, dette lokalsamfunnet, flere generasjoner med anværinger finner seg ikke i at konsekvenser av en nedleggelse av Andøya flystasjon blir feil fremstilt. Det handler om respekt. Det handler om respekt for et lokalsamfunn som i generasjoner har stilt opp når det har vært nødvendig for å sikre landets forsvarsevne. Det er nemlig ikke riktig at nedleggelse av Andøya flystasjon har liten eller ingen betydning for eksempel for virksomheten ved Andøya Space Center og ATC. Sannheten er at det vil få store konsekvenser. Sannheten er også at den virksomheten er viktig for å legge til rette for alliert tilstedeværelse og øving i nord. Det er heller ikke riktig at opprettholdelse av Andøya flystasjon som base for MPA-flyene vil kreve store investeringer, hverken i form av infrastruktur eller luftvern. Og det er ikke riktig at nedleggelse av Andøya, at vi ved nedleggelse ikke risikerer at Norge og NATO står i fare for å miste verdensledende kompetanse innenfor maritim luftovervåkning. Det er ikke riktig at Forsvaret og storsamfunnet får lov til å forlate Andøya flystasjon uten at det medfører kostnader på mange hundre millioner for å rydde opp etter seg. Og det er ikke riktig at opprettholdelse av Andøya flystasjon betyr store økte driftsutgifter for Forsvaret. Selvfølgelig er det slik at de samfunnsmessige konsekvensene må tas med i et slikt regnestykke. Konklusjonen, kjære regjering og storting, må derfor bli at Andøya flystasjon opprettholdes som base for de maritime patruljeflyene. Det er den beste løsningen i lys av den nye sikkerhetspolitiske situasjonen. Det er i tillegg den løsningen som er best både for forsvarsøkonomien og samfunnsøkonomien. Sist, men ikke minst, det er denne løsningen som ikke medfører store og uopprettelige samfunnsmessige konsekvenser. En annen løsning vil hverken bli forstått eller akseptert. Takk for oppmerksomhet. Jonny Solsvik.